Hallo alle sammen og hjertelig velkommen. I dag så skal jeg vise deg hvordan du kan laste ned og kjøre din helt egen bucket server til Minecraft. Videoen er delt opp i kapitler, så du kan lett hoppe til den delen du ønsker å vite mer om nede i beskrivelsen. Ok, så la oss sette i gang ved å laste ned filene, eller filen du trenger. For å gjøre det åpner vi internett og søker på Get Spigot. Det er riktig, Get Spigot, ikke Get Bucket. Det høres kanskje litt rart ut, men det er her vi laster ned bucket. Så trykker vi på den øverste linken hvor det står Get Spigot, Download Spigot, Download Bucket. Her står det Get Spigot, men under så står det Get Spigot 1.8 og Get Craft Bucket 1.8. 1.8 det står for Minecraft-versjonen som denne serveren virker for. Hvis du kjører en eldre versjon av Minecraft, så kan du gå litt ned her hvor det står Need Older Builds, Check R Jenkins. Det står litt rart, men bare trykk på Jenkins, så kommer du til de eldre filene. Men jeg bruker 1.8, så jeg trykker på Get Craft Bucket 1.8. Da vil du se at den begynner å laste ned her nede. Og imens den laster ned, så kan vi gå tilbake på skrivebordet og lage en ny mappe som serveren vår kan være i. Kall den hva som helst, men jeg skal kalle den Server Bucket. Og så kan vi gå på startmenyen, nedlastinger, og der er filmen lastet ned. Den kan vi dra inn i servermappen vår. Når du har gjort det, så kan vi starte serveren vår for første gang. Men hvordan gjør vi det? Som du ser, så er det ikke bare å åpne serverfilen. Vi må lage en fil med noen kommandoer inni, som gjør at serveren åpnes. Det gjør vi ved å lage et tekstdokument. Så vi høyreklikker, trykker på ny, og trykker på tekstdokument. Du kan kalle den hva du vil, men siden vi skal bruke den til å starte serveren, så liker jeg å kalle den for start. Når du har gjort det, så kan vi åpne den, og skrive inn dette. Denne kommandoen kommer til å være nede i beskrivelsen, så det er bare å kopiere den derfra. Her ser du at det står craftbucket.jar. Det betyr at startfilen vår leter etter en fil som heter craftbucket.jar. Det er navnet til den filen den har lyst til å åpne. Og startfilen den er ganske dum, så den skjønner ikke at du mener craftbucket-server når det står craftbucket her, så den må vi endre på. Det gjør vi enkelt og greit ved å bytte navnet på craftbucket-server til craftbucket. Her står det ".xmx1024m". Det betyr hvor mye RAM som du vil at serveren skal bruke. 1024m, det står for 1024 megabyte, som er nesten 1 gigabyte. Og det bør være nok hvis du har lyst til at serveren din bare skal brukes til å spille med vennene dine. Men jeg liker å heve den til 2 gigabyte allikevel. 2 gigabyte, det er 2048m. Når du har gjort det, så kan du trykke på fil og lagre som. Vi vil nemlig lagre denne filen som en .bat-fil, som er en filtype som klarer å lese denne typen kommandoer. Så på filtype så velger vi alle filer, og som filnavn så skriver vi start.bat. Så trykker vi lagre eller enter. Så ser du at det kommer opp en ny fil som heter start, men har et nytt ikon. Hvis du gjør det, så betyr det at du har gjort det rett. Så kan vi dobbeltklikke på den startfilen, og serveren din åpnes. Her ser du at det kommer opp masse info, og på en av dem så står det «You need to agree to EULA in order to run the server. Go to eula.txt for more info». Det betyr at vi er nødt til å akseptere EULA før vi kan fortsette. Hvis du har lyst til å vite litt mer om hva EULA er, så kan du gå ned i beskrivelsen og trykke på linken som heter EULA. For å akseptere EULA, så må vi stoppe serveren ved å trykke på en hvilken som helst knapp, og åpne EULA-tekstfilen i servermappen. Her er vi nødt til å endre EULA er lik false til EULA er lik true. Når du er ferdig med det, så kan du trykke på fil, lagre og krysse ut EULA. Så kan vi starte serveren vår en gang til. Nå vil du se at det kommer opp masse ny informasjon, og at det lages mange nye filer i servermappen din. Her ser du også en mappe som heter plugins. Den har vi ikke en vanlig Minecraft-server. Det er det som er den store forskjellen mellom bucket-servere og vanlige servere. Du kan nemlig laste ned plugins, noe som er nesten som mods til serveren din. Plugins kommer jeg til å gå over i en annen video på kanalen min, så sjekk ut den. La den laste ferdig. Og når det står done her nede, så betyr det at den har lagt ferdig alle filene du trenger. Nå må du port forwarde. Hvis du ikke har gjort det før, så har jeg laget en video på det tidligere. Hvis du har lyst til å sjekke den ut, så kan du trykke på skjermen nå, eller gå ned i beskrivelsen og trykke på den derfra. Når du er ferdig med portforwardet, og skrevet inn alle endringene i server properties, kan du åpne serveren på nytt. Nå vil du se at den starter Minecraft-serveren i versjonen du valgte, og med IP'en du har portforwardet med.
Strålende! Så da når du står dønn her nede, kan du endelig åpne Minecraft. Husk å kjøre Minecraft i den versjonen som serveren din er i da. Når den ferdig lastet, så kan du trykke på Multiplayer og Add Server. Velg et awesome navn. Skriv inn IP-en din og trykk Done eller Ferdig. Så kan du logge inn på din helt egen Bucket Server. Så da serveren din ferdig, og som sagt så kommer jeg til å gå over plugins i en annen video, så sjekk ut den. Hvis du likte denne videoen og synes den hjalp deg, så legg igjen en liker, da blir jeg kjempeglad. Hvis du har noen spørsmål eller noe du ikke skjønte helt, så legg igjen en kommentar. Jeg skal prøve å svare så bra som mulig. Og hvis du har lyst til å følge meg videre, så kan du trykke på den røde knappen hvor det står subscribe, eller på linken hvor det står subscribe nede i beskrivelsen. Vi ses snart. Ha det bra.